Da er det flere teknologiske nyvinninger der det trengs kompetanse, som blant annet innenfor ingeniørkunst. Og studenter ved de gamle universitetene begynner vel da å stille seg det evig lange spørsmålet om får vi bruk for dette i arbeidslivet? Har universitetene mistet sin funksjon når vi bare sitter og diskuterer gamle tekster? Yes. Universitetet i seg selv var i den perioden det dukket opp i middelalderen også et viktig maktverktøy. Universitetene var et sted der man kunne tenke fritt, men de var ikke frie. De kunne eksistere som et sted som utfordret makt, nettopp fordi de kunne spille en rolle for de mektige. Europeerne var i konstant krig med hverandre. Vi fikk først den store skille mellom staten og kirken, og etter hvert så får du kirke mot kirke i form av katolikker og protestanter, som har funnet hver sin måte å fortolke Bibelen på. Akkurat fordi det er mye konflikt, betyr det at universitetene blir et slags propagandaverktøy og kan eksistere fritt ved å ha ulike allianser. Så kommer vi da til starten av 1800-tallet i Norge, hvor også man ser konsekvensene av at universitetet er et maktverktøy. For Norge har nemlig ikke sitt eget universitet. Vi styres fra Danmark, og alle de som skal bli prester i Norge, de som skal få jobb i embedsverket, og alle de som skal bli jurister, må nå ned til København. Det betyr, vil mange av forkjemperne for uavhengighet si, at du får utdannet en hel herskerklasse som har sin lojalitet til København og styre der, og ikke til Norge, i tillegg til at norsk kultur ikke blir undervist i. Dessuten er det flere foreldre som sier at det at deres barn flytter til København gjør at de kommer i kontakt med farlige skikker og blir forfyllede svin. Men så kommer vi til det som er viktig i dag, og det er innføringen av masseutdanninger. Der du før sendte eliteunger og barn av adelen for å bli dannede mennesker, så får du på starten av 1900-tallet oppblomstringen av masseutdanningene. Det er en del av dette kommer av teknologiske og industrielle drivkrefter, som betyr at nye motorer, ny industri krever ingeniører til å drive dette her, og det er ikke nok med bare masse ufaglært arbeidskraft. Dessuten innfører vi allmenn skolegang. Det betyr at vi trenger velutdannede lærere. Vi får en velferdsstat som krever flere leger og krever flere sykepleiere. Og også de store verdenskrigene viser at krig er noe man vinner gjennom kunnskap. Og det blir særlig tydelig når atombomben er det som til slutt avgjør den andre verdenskrig. I Norge får dette den konsekvensen av at vi oppretter mange andre utdanningsinstitusjoner som skal sørge for at man har denne kompetente arbeidskraften. Det opprettes egne institusjoner for lærerutdanning, det opprettes egne ingeniørskoler, det opprettes kulinariske akademi, som du fant i Stavanger, og du får da alle disse spesialiserte institusjonene som hovedsakelig tilbyr en utdanning, og de popper opp rundt omkring i hele landet. Og du får et kart som ser ganske bomba ut, og dette her er et ganske moderat kart. For dette her er kartet som det ser ut etter at de fleste, at du får dannelsen av distriktshøyskolene på 60-tallet, der man også oppretter egne institusjoner som skal bidra mer enn bare én utdanning. Og det var sånn det så ut da. Dette kartet her er hentet fra NSOs egne nettsider. Ved siden av dette sitatet her, om at vi kan enes om at vi har for mange institusjoner. Dette her er en melding som kom i 2014 av denne lederen her, som var min tidligere sjef, Therese Eia Læren.
Så det som vi har på 70-tallet og frem til starten av 90-tallet en blanding av veldig mange små spesialiserte høyskoler og en del distriktshøyskoler som skal bringe kunnskap inn i distriktene. Tilsammen det over nærmere 100 institusjoner for øyeblikket. Men så kom vi inn på 90-tallet, og her begynner de store kunnskapsreformene som leder frem til den sektoren vi har i dag. Og dette i 90-tallet og frem til denne nye stortingsmeldingen om organisering som ble sluppet for et par uker siden, så går vi gjennom mange utvalg og mange ulike reformer. Det starter på 90-tallet med Hernes-utvalget, som ser alle disse distriktshøyskolene, alle disse spesialiserte skolene, og tenker, her det for mange. Vi nødt til å slå disse sammen i flere større høyskoler, som kan være langt mer spesialiserte enn det distriktshøyskolene og som kan gi bedre grunnlag til de mer spesialiserte høyskolene og gjøre sitt arbeid, gjennom at man kan få større bygg og sterkere fagmiljø. Så kommer Mjøs-utvalget rundt år 2000, ser på alle disse høyskolene vi har, og sier mer eller mindre, nå vi på et grad av statlig overstyring for å sikre denne spesialiseringen, at det gis ikke nok frihet til institusjonen. Kvalitetsreformen innføres ved at staten trekker seg litt tilbake igjen, og sier at institusjonene i stedet for å styre etter statlig pålegg, heller skal gis en del makt til å bestemme egen fagportefølje, opprette egne studier, og så skal heller kunnskapsdepartementet sjekke kvaliteten på utdanningen i etterkant. Og så blir da ringen sluttet rundt 2010, hvor Stjerne-utvalget igjen mener at det at alle institusjonene kunne opprette egne studier har gjort at alle institusjonene ønsker å tilby det samme. Det for lite spesialisering. Han enig med Hernes-utvalget om at vi må tilbake til at folk blir flinke på en ting og ikke forsøker å spre ressursene tynt utover. Og her begynner Stjerne den første som snakker om at vi trenger enda færre institusjoner. De må bli enda større. Og så skal man heller ha en modell der altså institusjoner over det hele landet skal sikres som en slags satellitter ut fra større enheter. Etterkant av dette her så har vi igjen fått en antall stortingsmeldinger den siste tida om alt fra kvalitet til finansiering, arbeidslivsrelevans, internasjonalisering, styring og mye mer. Og hva det egentlig kjempes om i disse utvalgene og disse reformene? Det hvor mange institusjoner trenger vi? Skal institusjonene dekke en hel bredde av det vi trenger av kompetanse, eller skal vi ha en større spissing? Trenger vi flere universitet, eller høyskolen fortsatt viktig å opprettholde? Altså det klassiske skillet mellom et universitet var at på et universitet så skulle man lære alt mulig, om man skulle drive grunnforskning og utvikle kunnskapsfeltet, og på en høyskole så skulle man utdanne den arbeidskraften som trengs i et høyteknologisk samfunn, som gjør at vi trenger spesialisert arbeidskraft. Og det siste hvem det til slutt som bestemmer utdannings- og forskningsporteføljen? Det sånn at institusjonene selv skal bestemme hva de driver med, eller skal vi ha en sterkere statlig styring? Så det det disse utvalgene kjemper om. Så skal vi over litt sånn på styringsverktøy. Og jeg var i butikken i forrige uke, og der møtte jeg da en mor og en unge. Og moren spør da denne ungen om, du, hva ønsker du til middag? Så sier ungen sånn type, ja, i kveld så vil jeg gjerne ha pannekaker. Og så sier da moren sånn type, ja, men i dag det mandag. Det betyr at vi skal ha fisk. Så det denne moren egentlig sier at du kan bestemme hva du vil ha, men ikke akkurat det du ønsker deg. Og her ligger det da en spenning mellom institusjonen og staten.
Og når staten og institusjonene er litt uenige om prioriteringer, så kan staten gjøre først et valg, som betyr vi tillater deg ikke å velge pannekaker. Dere skal drive med noe helt annet. Men nå forestiller vi oss at denne ungen ikke bare skal ikke bare skal bestemme hva mamma skal lage, men også kanskje er stor nok til å lage middag selv. Og da tenker da mamma at ja, men da kontrollerer at de etterlever reglene, det kommer til å kreve mye byråkrati. I det jeg forlater rommet, så hopper ungen rundt og bestemmer seg for å gjøre helt egne ting, og til slutt så kommer jeg hjem, og uansett hva jeg påla ungen å lage, så endte jeg opp med noe helt annet. Så hva gjør vi da? Nei, for å velge det sunne måltidet, så sier vi heller, hva om vi gir ungen litt penger i etterkant for å velge rett? Det betyr at ungen får et eget insentiv, som det heter, for å velge det moren ønsker, i stedet for å gå etter sine egne ønsker. Og det man da gjør er enten så sier man for eksempel, du lager middag, du får 20 kroner å lage middag på. Men hvis du velger å lage et fiskemåltid, så gir vi deg 100 kroner ekstra til å lage denne middagen. Eller kanskje enda mer fordekt, så sier man ikke nødvendigvis at du skal lage et fiskemåltid. Men for eksempel at du får ekstra tildeling av penger, og de kan kanskje til og med gå til lommepenger, hvis du lager en middag som har en viss andel, hva skal jeg si, animalsk protein som stammer fra et økosystem med denne andelen vann. Og da regner man vel med at da kommer man hjem, og så er ikke spørsmålet lenger hva det blir til middag, men hva slags fisk som velges. Og dette her er da å styre gjennom finansiering. Det virker ganske enkelt, men det kan også være litt problematisk, for si at du har en unge som er litt for god for sitt eget beste, så finner du ut at, ja, men hvordan måler man egentlig fisk? Ikke sant? Fisk er dyrt. Og jeg får kanskje penger, men jeg bruker alt på fisk. Og så ser det litt sånn nedover. Ja, men fisk er litt sånn løselig basert. Hva om jeg kjøper masse billige first price fiskepinner, og så bruker jeg da resten av pengene til å lage kake? Ja, da har vi hatt et problem med definisjonen av fisk, for ikke fikk vi et sunt måltid, og ikke fikk vi det vi hadde tenkt å lage. Dette her er det man gjerne kaller mål- og resultatstyring. Det betyr at regjeringen og departementet som har ansvar for sektoren bestemmer seg for hva den ønsker av utdanningspolitikken, og så setter den disse målene ned i delmål. Sånn, det jeg skal levere på dette, dette, dette og dette. Disse tallfestes gjerne, så hvis du sier vi ønsker å ha flere studenter gjennom, så sier man da at ok, institusjonen din blir betalt per student som blir ferdig utdannet. Eventuelt så sier du at nei, god kvalitet er at vi får inn flere studenter, så da kan man se på søkertall. Og så når på slutten av hvert år, eller før budsjettet vedtas, så ser man da på hva institusjonene har levert, og så får de da denne finansieringen i etterkant. Dette er en tilnærming der man ser på resultatet og ikke på prosessen. Så alt som skjer, altså måten institusjonene kommer seg fram til resultatet på, er ikke like viktig. Og intensjonen i dette her er da å effektivisere driften, for da kan de som står nærmest utdanningen også finne de mest effektive tiltakene, samtidig som man sørger for at styringen ivaretas. Så mer ansvar på institusjonene, og samtidig en slags form for etterrettelighet. Fordi man legger om styringen da til denne formen for mål- og resultatstyring, som kom i etterkant av kvalitetsreformen, så må de da begynne å definere disse delmålene. Altså, hva skal vi måle institusjonen på? Og da begynner man å prate om
kvalitet skal være det styrende. Men hva kvalitet? Det et litt sånn ullent begrep, fordi man kan se på veldig mye. Altså, studentene flinke når de kommer ut? Er studentene flinke når de kommer inn? Får de gode lærere? Er det de lærer relevant? Mange, mange ting å måle på. Og da blir dette her med å definere kvalitet på en måte som kan måles et av de viktigste tingene de gjør i sektoren. Og så deler man det da opp i langs en rekke dimensjoner. Dette har jeg jobbet litt med på Norges idrettshøyskole, blant annet, hvor vi snakker om inntakskvalitet. Hvor flinke er studentene? Hvor mange? Rammekvalitet er litt sånn, har vi god nok undervisningsrom? Har vi en digital infrastruktur? Så har vi resultat- og relevanskvalitet som får studentene jobb. Føler de at den sier de på undersøkelser at det de lærte er det de bruker i jobben, og så videre. Men når man først har satt disse målene, så er det også viktig å tenke, ja, men passer den måten vi definerer kvalitet på alle institusjonene like godt? Det er jo et spørsmål. Skal man måle for eksempel historieundervisning på samme måte som man måler lærerutdanninger, ikke sant? Lærere får jo jobb som regel rett etter studiet, det veldig tydelig hva de skal gjøre, mens en historiestudent for eksempel lærer veldig mye om kanskje si Norges uavhengighet, men hvilken jobb trenger det? Det er vanskelig. Også for eksempel hvis man sier kvalitet handler mye om hvilken forskning gjøres ved institusjonen, ja, skal du da måle for eksempel UiO, som har drevet med grunnforskning i over 200 år, med en institusjon som hovedsakelig drev en mer teknisk utdanning, og hadde forskning mye mer på hvordan faget ble utøvd. Altså, de konkurrerer ikke på like vilkår. Og når disse måltallene etter hvert gjøres, så er jo også dette her en statusgreie og publiseres gjerne i rankinger hvor institusjonene skryter veldig mye av hva de får til. Så de styringsverktøyene de bruker for å kontrollere institusjonene, det er blant annet statsbudsjettet. Det er da man gjør opp veldig mye av disse resultatene, blant annet gjennom at man har en basisbevilgning, det er pengene institusjonene mer eller mindre får uansett, og så har du denne, det man kaller resultatkomponent, der man bruker disse kvalitetsmålene, ser hvor godt institusjonene har prestert, og gir dem da penger deretter. Så har man etatsstyringsmøte, det er et møte mellom institusjonsledelsen og ledelsen i Kunnskapsdepartementet, der man går gjennom hva målsetningene skal være for den enkelte institusjon. Det lages en utviklingsavtale, og den følges også opp. Dette er for å sikre at styringen blir en dialog mellom departementet og institusjonene, og også at man skal kunne tilrettelegge egne mål for hver institusjon. Så er det sånn at norske utdanningsinstitusjoner kan opprette i ganske høy grad studiene de ønsker, men det skal også være innenfor et regelverk, og det er det NOKUT er satt til å kontrollere, så NOKUT har også en rolle i å sjekke kvaliteten ved institusjonene, og hvis en institusjon ikke etterlever kravene til god kvalitet, eller til kvalitetssikring, så kan det i ytterste konsekvens for eksempel ikke få lov til å opprette nye utdanninger. Og så er det litt sånn mindre, så jeg snakket litt om hvordan finansiering er viktig, og da er det et par andre finansielle virkemidler som det ofte prates ganske lite om. Men forskningsrådet er for eksempel et viktig styringsverktøy også på utdanning, fordi dette her er en, forskningsrådet tildeler forskningsmidler til institusjoner basert på søknader, og hvorvidt sånne søknader får penger, legger da føringer på hvorvidt institusjonene kan ha et fagmiljø, og man trenger et fagmiljø for å kunne drive denne utdanningen i det fagfeltet. Og så er det en del andre viktige finansielle styringsverktøy som kommer fra ulike prosjektbevilgninger fra Diku, for eksempel på digitalisering, som gjør at det blir interessant for institusjonene å drive utvikling av digitale virkemidler. Og veldig, veldig mange flere potter, men hele hovedtanken bak dette her er at hver gang man har
Altså, man har en statlig virksomhet, disse deler ut penger, så kommer institusjonene til å gjøre valg der de får disse pengene. Konsekvensene av dagens system er at med den store friheten institusjonene får, og målinga i etterkant, og at målinga gjerne består av en gulrot, og den gulroten er penger, er at institusjonene på sett og vis konkurrerer med hverandre. Alle ønsker flere studenter, og alle ønsker at de skal ha de flinke studentene, for det er det de får penger for. Siden staten ikke ser på hva som skjer i forkant av målene, så får institusjonene høy grad av autonomi. Og dette er da drevet av ønske om å oppnå høy kvalitet, slik definert i måltallene, og at det er institusjonene som har ansvaret for at disse kvalitetsmålene nås, så avpolitiserer man også styringen av institusjonene. Det er institusjonene selv som tar de store valgene. Et eksempel på dette her er Nord Universitet etter sammenslåingen. Fikk veldig mange ulike campus. Et av disse campusene var den gamle høyskolen på Nesna. Nord Universitet merker etter hvert at de ikke får inn like mye penger i finansiering som trengs for å drifte alle sine campus. Og Nesna, etter deres syn, produserer ikke nok studiepoeng. Og dermed går de gjennom hvordan hver del av sin drift er tilrettelagt for å få inn finansiering, og tar da den konklusjonen om at Campus Nesna må legges ned. Det er egentlig ganske spesielt dette her, at et styre ved en institusjon selv kan legge ned en høyskole, eller en tidligere høyskole, en campus, fordi dette har jo også andre politiske konsekvenser. For hvor man har et campus er jo ikke bare kvalitetspolitikk. Det handler også om distriktspolitikk. Det handler om det å ha utdanningstilbud nær der folk er. Det handler om arbeidsplasser. Det handler om å gi studentene en mulighet til å bli i sitt nærmiljø, altså hindre fraflytting, skatteinntekter og kompetanse og innovasjon. Jeg sier dere må absolutt ikke misforstå. Jeg har gjennom dette her ikke forsøkt å kommunisere hvorvidt et sånt vedtak er riktig. Men det er mer for å demonstrere at institusjoner har stor grad av autonomi, men styres av de finansielle virkemidlene og de kravene som er satt til kvalitet. En tidligere leder for NSO pekte på at dette kan lede til et par litt rare konsekvenser. De blomstene som er på siden i denne sliden her, det er opiumsvalmuer. Og når alle institusjonene ønsker de samme pengene, altså ha studenter gjennom, vil ha flest mulig studenter, så kan de komme til å gjøre noe som er smart for institusjonen selv, men ikke nødvendig sektoren som helhet. Da Ola Rydje, som var leder på et tidspunkt, som var leder, har holdt et foredrag der han sa at det finnes omtrent like mange økonomiutdanninger som det finnes institusjoner, og at det finnes ikke noe grunn til å ha, så påpekte han at økonomiutdanninger var det smart å ha for hver enkelt institusjon. Hvorfor det? Jo, fordi de er populære, og fordi de er billige. Igjen, institusjonene får da betalt i etterkant på antall studiepoeng. Da vil de ha mange studenter, og de vil ha mange gjennom. Og da ønsker de da å optimalisere det. Den finansieringen de får for å utdanne studenter er basert litt på hvor dyrt det er å ha en utdanning. Så man får masse penger for avlagte, eller masse penger, altså her er jo institusjonen fullstendig uenig, men de får mer penger for å utdanne medisinstudenter enn det de får for å utdanne økonomistudenter. Og det er selvfølgelig sånn, som med veldig mye annen økonomi, er at hvis du får inn mer penger enn det du bruker, så er det positivt. Og økonomiutdanningene ble beskyldt for å gjøre nettopp det, at man fikk mer poeng per utdannet student enn det kostet å utdanne denne studenten. Da sitter institusjonen igjen med et overskudd og kan bruke disse på andre ting.
Gradsforskriften omtrent så at jeg ikke ønsker å ta den med ildtang en gang, slik ting nå, fordi det en av få pålegg som departementet bruker til å styre sektoren, og som gjør at ikke alle kan opprette akkurat de studiene de vil. Og gradsforskriften sier direkte hva institusjonene kan opprette. I de fleste tilfellene vil det være såpass bredt om at denne institusjonen her kan opprette bachelorprogrammer, denne institusjonen her kan opprette masterprogrammer, men på noen punkt så den mer spesifikk, og den sier blant annet at det finnes kun et bittelite knippe med institusjoner som kan utdanne leger, advokater og psykologer. Og dette, og her vi da tilbake til den gamle diskusjonen, driver folk litt for mye med det samme? Det sånn at siden alle har rett til å opprette det de ønsker, at vi sprer fagressurser for tynt utover, altså det krever jo veldig sterke forskningsmiljø for å utdanne leger, eller det sånn at gradsforskriften ved å legge begrensninger danner usunne monopoler, at institusjonene egentlig ikke styrer lenger basert på det de vet om egen kvalitet? Så gradsforskriften, det jobbes mye med denne, diskuteres mye, og her kan man trekke sine egne konklusjoner. Smører man for tynt utover, eller danner man usunne monopoler? Det mye debatt. Noen rektorer går ut og ser at meningen utdatert. Noen rektorer mener at vi har større behov for spesialisering. Andre mener at det opprettes monopoler. En tredje mener at det helt tull å opprette flere utdanninger, for da hvor skal vi få disse infrastrukturen og fagkreftene frem? Og selv blant studentene dette en kamp. Just studentene i Bergen lagde til og med et opprop som fikk en del underskrifter, og studentene ved Universitetet i Stavanger kritiske til JUS-oppropet. Nå vet jeg ikke helt hvor dere står i Stavanger og Bergen, så ikke skyt meg for dette her. Dette bare det, slik det står ved overskrifter i Krono. Universiteter eller høyskoler, hva det? Jo, i Norge så dette kun rent administrative inndelinger. Hva som heter et universitet, eller om det heter en høyskole, mer eller mindre irrelevant når det kommer til selve utdanningstilbudet. Men det som forskjell mellom et universitet eller høyskole, hvilke rettigheter det gis. Og det gjelder da særlig på dette med akkrediteringsrett. Akkrediteringsretten sier noe om at institusjoner kan opprette akkurat hvilke programmer de ønsker. Universitetet kan opprette alle masterprogram de omtrent bare ønsker, så lenge NOKUT mener de har gode nok interne rutiner for kvalitetssikring. Høyskole nødt til å sikre godkjenning fra NOKUT i forkant. Så det egentlig forskjell mellom et universitet og en høyskole, og alle høyskoler kan per i dag også bli universitet hvis de har nok godkjente doktorgradsprogrammer. Ledelse på institusjonene, nå har vi snakket en del om forholdet mellom kunnskapsdepartementet og institusjonene, gjøres etter to modeller. Den ene kommer fra gammelt av, og har vært historisk der for å sikre uavhengighet, og det at man velger rektor. Fagmiljøene, studentene og de administrativt ansatte har stemmerett, bortsett fra at de faglige ansatte har veldig mye mer... Dere stemmer teller veldig mye mer, og da har de en administrativ direktør som hovedsakelig står alt for den finansielle styringen og driftingen av administrasjonen. Jeg hører litt for ofte at noen mener at en rektor kan for lite om valgt rektor kan for lite om administrasjon, så derfor det en dårlig modell. Nei, det har man en direktør til. Og da, i denne modellen her, så også da denne valgte rektoren styreledig, men man kan også ansette en rektor, og da det en ekstern styreledig. Det finnes mange gode grunner til å ansette rektor også. Veldig ofte når man har valg av rektorat, så det veldig få kandidater som stiller, det veldig få som stemmer, og disse stemmene ganske urettferdig indelt. Det også sånn at man gjerne kanskje ønsker noen eksternt fra,
altså en som ikke festet ved institusjonen allerede, og man kan også være redd for kameraderi, at de faglige ansatte stemmer på vennene sine. Så finnes to styringsmodeller per i dag. Kunnskapsdepartementet har sagt at de gjerne ønsker flere ansatte rektorer, men de har også godkjent at institusjonene selv får velge hvis de ønsker å fortsette valg av rektor. Så ja, hva kan vi si om dagens modell? Jeg har gått gjennom veldig, veldig... En del ting det verdt å se på, og også vektlagt en del økonomi, for mesteparten, altså finansiell og økonomisk styring minst like viktig som lovpålegg. Og etter hvert så har det da dukket opp veldig mange ulike måltall, og veldig mange... både finansieringsmuligheter for å hente finansiering eksternt, og veldig mange dimensjoner som institusjoner skal måles etter på sine etatsstyringsmøter og i sine årsrapporter, og som de skal levere inn til NOKUT. Og da i stortingsmeldingen selv mener de at dette systemet etter hvert har utviklet seg til å bli såpass komplekst at det faktiske handlingsrommet, altså det man skal sørge for, at selve prosessen styres selv av institusjonene, har blitt innskrenket. Og den nye styringsmeldingen ønsker da å forenkle dette her, og eksemplifisere dette her ved at Høgskolen i Innlandet må forholde seg til såpass mange indikatorer fra såpass mange ulike felt, fra såpass mange organ, at det etter hvert har blitt en ganske stor suppe. Hva er det jeg vil frem til helt til slutt? Det er se veldig grundig på hva det er institusjoner måles på. Se litt på de verktøyene som finnes. Se på lovverk, men se også på finansieringsmodeller. Og husk også at man måler på kvalitet, men utdanning dekker også andre. Skal også ha andre mål. Og sjekk da dette opp mot for eksempel at hvis du ønsker at institusjonene skal være spredt langt ut, så er det ikke bare nok å si at dette er noe vi ønsker, men du er også nødt til å se om finnes finansieringen og har institusjoner selv lov eller ikke lov til å bestemme hvor de har campus hen. Takk for oppmerksomhet og lykke til på landsmøte. Er det noen som har noen spørsmål, eller har vi gått? Jeg har kanskje gått grundig over tid. Ja, vi har 5 minutter igjen til spørsmål. Så bra. Jeg ser ikke at jeg har fått inn noen inntil videre, men jeg skal gi dere litt tid. Ja, da takker jeg så mye for meg, og ønsker dere alle sammen en riktig god lunsj. Ha det godt! Og som Helge akkurat sa der, så er det da lunsj vi går inn i som det neste. Da har jeg tidligere sagt også at dere har 200 kroner som dere kan få refundert lunsj fra. Og vi er tilbake 13.40.